Gjør meg klar, yes. Teltet kan ikke lukke ha. Det skal bare si hva nå, eller? Jep. Kanskje glemmer teltet. Bensin hva nå? Bensin. Det skal jeg hente. Tar imot? Ja. Takk. Ja, men. Takk. Teltet? Ja. Fer opp fjellsider, se om vi finner noe der som jeg har sett opp teltet. Ja, skal vi gå med? Ja, det kan. Avsiktig grunner. Skal du? Ja, det var...